Vanskelig å nok en gang ta opp konvolutten med hansker og med kalde hender. Det er en vakker dag for en ny oppgave, og vi leser som følgende. Ok, ja. Dette har jeg gjort før. Gjorde det faktisk i 4. klasse. Ja. Lag et papirfly og kast det lengst mulig. Du har ett forsøk. Oi. Jeg trodde det var et fly i lufta, men det var helikopter. Ok. Nå stod det jo ikke hva slags form et papirfly. Altså, et papirfly er så mangt. Hvordan er det man gjør det her igjen? Vurderte jeg faktisk bare å lage bare krølle papir og kaste det. Jeg vurderte det. Dette ble jævlig skjevt. For det skal ikke være så fint. Det skal gå langt, ikke sant? Og hvis noen av dere klarer å lage bedre papirfly enn meg, kommenter. Sånn, da er jeg ferdig. Skal jeg bare hive herfra? Her er streken. Ja, jeg er fornøyd, jeg. Veldig fornøyd med den. Kunne ikke gått bedre. Så vil du ha papirflyopplæring, så bare send meg en DM på Instagram, så snakkes vi. Ok. Skal jeg bare kaste den vei, eller? Okay. Ja. Det er ikke det beste papirflyet jeg har lagd, men... Ja.